Kan vi bare få navnet ditt først? Jonny Trondtveit. Ja. Hvilken del av turen følte du var hardest? Nei, det måtte bli på slutten da jeg ble sittende satt alene. Hva var det som skjedde der? Nei, det var noen som var litt rå utfor, og så skjedde det ulykke oppe på skistadion. Hva var det? Nei, det var en som tryna, to som tryna rett foran meg, så da måtte jeg stoppe. Hva var egentlig planen for turen? Nei, det var å komme egentlig under 3 timer, men det bomma vi akkurat på når vi ble sittende satt alene. Men ellers har det vært kjempegreier. Møtte du på noen andre hindringer? Nei, det var bare så vidt det var litt regnvær oppe på fjellet, men ellers så var det kjempetur. Kan du fortelle litt om turen over fjellet? Ja, det var fin tur, men litt vått og kaldt, eller ikke så kaldt, men veldig vått og grisete oppe på Sjusjøen og på veiene der oppe. Men ellers var det tøft, men fint. Gikk det som forventet? Ja, det gikk litt saktere enn jeg hadde håpet, men jeg håpet å komme under 3 timer, men det gikk dårlig i år, så vi får trene mer neste år. Hvordan var stemningen i løypa? Ja, det var bra. Mange som heier, og bra motivasjon når alle heier på oss som kommer, så det er topp. Hvilken plan hadde du for rittet? Gå ut maks, og så øke etter hvert. Men det funket ikke. Har du deltatt før? Ja. Hvorfor har du valgt å komme tilbake? Nei, jeg synes det er artig å sykle Birken og trene mot det hvert år. Vi hørte det var litt surt i løypa. Hvordan opplevde du det? Nei, det var litt vind, men det var god temperatur, så det var ikke kaldt. Hvordan kjentes det å komme over målstreken nå? Nei, det var deilig. Hva var din motivasjon til å bli med på Birken? Nei, jeg har vært med 17 ganger nå, så det er en årlig tradisjon, så jeg er med hvert år. Ja. Kan vi bare få navnet ditt? Amund Saksrud. Har du syklet Birken tidligere? Ja, det er 10. året. Hvorfor er det du har meldt deg på så mange ganger? Nei, det er årets mål. Jeg bruker hele sommeren på å ha det her som mål. Så det går etter å ha noe å trene mot. Møtte du noen hindringer underveis? Nei, ikke noe annet enn motvind. Kan du beskrive følelsen av å komme i mål nå? Nei, det er alltid like deilig det. Det er liksom slutten på sykkelsesongen, og ja, fornøyd med løpet, så det blir en god følelse. Ja, tusen takk. Og kan vi få navnet? Morten Bygholt.